Slutt å skyte på folk som allerede er nede! Ikke waste ammoen på det! Dumme! Til deg, jo. Ikke mer ammo på den sniperen, altså. Jeg vurderer faktisk å bytte den, men nei, det må være noe ammo her etter hvert. Skal det bli some ammo? Det var hard, det. Ja, og så løper de rundt med alien-våpen, da. Oi. Surprise, motherfucker! That's right. Vet du hva? Jeg bytter sniperen her, ja. Jeg får jo faen ikke av mot den, så. Åh, sorry, jeg skjøyt deg i ryggen. Skal det si, jeg satt du sto litt i veien, da. You're kind of in the way, you know. Dere løper rundt med alien-våpen, så da burde jeg kunne gjøre det. Se hva er den lyden? Hørte det som et våpenlyd som fucka seg opp litt, egentlig. Lydmessig. Går jeg rekt i vei nå, eller går jeg tilbake? Nei, jeg tror jeg gikk rekt i vei. Vi skulle vel egentlig gjennom her, skulle vi ikke det? Vi stopper ikke mye. Kan dere skyte dere, eller? Dere bare står der. Jeg får ikke lov til å plukke opp våpen av disse stadig, det er litt bæsj. Negativ, Cortana. I've been engaged by Covenant Air Patrols, and I'm having a tough time shaking them. You'll be better off finding your own ride. Sorry. Acknowledged, Foehammer. Cortana out. Air support is cut off, Captain. We need to hold here until she can move in. Å nei. Hold ut. We're screwed! Stow the belly aching, soldier. Remember, you're a leather. Cortana, if you and the chief can get us into one of those Covenant dropships, I can fly us out of here. Yes, Captain. There's a Covenant dropship still docked. Alright. Let's do this, let's get the fuck out of here! Det har vært alt for lenge i det fucking skipet her nå. Let's go! Everybody, mount up. Let's get on board. Let's get on board! Give me a minute to interface with the ship's controls. No need. I'll take this bird out myself. Captain! Hunters! Hang on. Såpass. Kjørte de rett inn i de da. Ja. Det funker det. Narrative Navigator. Time to fight! I got a pistol! Testet pistolen litt, den har jeg brukt lite. What the fuck?
Got you covered. What the fuck? Ja, det var ikke min skyld. Og det gikk foran meg akkurat i det jeg kastet granaten. It was the worst time in history. For dette! Ja, Warhawk, er ikke det den der bilen da? Is that my favorite car in this game? Yes, it is! Jeg digger bilene i det spillet her, altså. Eller i Halo-spillet generelt. Veldig moro å kjøre, og der får vi en med turret bakpå også. Deilig. Kan jeg få lov til å faktisk sitte på turreten nå? Kan noen andre kjøre? Det hadde vært deilig å slippe å kjøre for en gang skyld. Han er på vei bak, altså. Han vil at vi skal bytte sikkert. Faen for... Altså, jeg vil jo... Jeg liker å kjøre også, men det har vært deilig å faktisk sitte bakpå og skyte også, fordi NPC-ene, når de skyter, så sutter de så jævlig på å skyte. Men det er da det er bra når du spiller co-op med folk, da, for da, da er det alltid en god en som sitter bakpå og skyter. Jeg tror, jeg tror jeg spilte igjennom, jeg husker ikke spesifikt hvem av de, men jeg spilte igjennom noen av Halo-kampagnene med Atle, husker jeg. Han som introduserte meg for Halo-spillet, så... Husker det. Spilte vi det på Xbox 360, tror jeg. En achievement for et eller annet. For tyggegummi, what? Så der og skyter mens jeg løper ut. Jeg har funnet ut at det er beste... Dæven, her var det mange! Beste metoden! Der inne var det jævlig mange. Au. Covenant are putting up a real fight. The cartographer must be here. My analysis indicates that the map room should be at the bottom floor of this facility. Let's keep going inside. Trenger noe ammo, da. Some fucking ammo would be nice. Don't let them lock the doors. Oh, damn. Underestimated the Covenant's understanding of Halo subsystems. They've locked the doors, and we don't have enough firepower to get through them. Cortana to Keys. Go ahead, Cortana. Have you found the control center? Negative, Captain. The Covenant have impeded our progress. We can't proceed unless we can disable this installation security system. Bytte grafikken til hvordan det så ut. Når den kom ut, tror jeg. Old school... så kult! Det visste jeg ikke. Ok. Så jeg skal opp igjen. Ja, forstått. Find the door security override. Det er sånn jeg... Bare smell litt på døra, så kanskje det hjelper. Skal vi se om vi klarer å finne noe da. It be. There's
er ute fortsatt dere da. Greiene her da. Under der kanskje? Hule inni der. Ikke noe under her heller. Ok, får prøve å gå inn i den hula her da. Er det bare en annen vei til å komme seg rundt her kanskje? Hva vitsen med det var? Okay, nei, det er tydeligvis at det er et eller annet der inne jeg skal finne, eller trykke på eller noe sånt nå, så får vel bli veien tilbake da. Ikke noen knapper eller et eller annet jeg kan trykke på her ute. Jeg vet ikke om jeg kan trykke på disse. Kan hende jeg faktisk må søke opp, for det her vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Så ja, jeg er tilbake når jeg finner ut av hvordan jeg får opp den døra der. Ok, tydeligvis skal vi bare fortsette å kjøre videre. Det er ikke en knapp her vi skal finne, vi skal bare fortsette å kjøre. Så kan jeg be han om å... Ja, hvis jeg ber deg om å gjøre det nå, og du... Kan ikke jeg sitte bak her mens dere kjører? Noen ganger har det funket, andre ganger gjør det ikke. Hvis jeg står bak der og ber noen om å... Er det en knapp jeg kan trykke på som ber noen om å gjøre det, måtte jeg på å si? Sitter der, så går det ikke an å swappe. Nei. Ok, vi... Sånn. Det er ikke noen knapp jeg kan trykke på som får han til å gjøre det. Nei, vet du hva. Det er greit det. I hvert fall bare fortsette å kjøre videre ned ved stranden her. Tydeligvis. Sånn det ser ut hvis jeg bytter til... Der er klassisk... Klassisk utseende. Det er kult, det visste jeg ikke at du kunne trykke på tab, så får du se hvordan det ser ut... Som du gjorde ut når du kom ut, holdt jeg på å si. Holy fuck! Bare å skyte dere, mens jeg prøver å pushe litt. Ammunisjon og liv og sånt her. Så ja, og det er jo ikke deilig. Deilig. Mer ammo til vår sniper. Nei, sniper. Ja, sorry, det er soldatene der var da, så det var ikke så veldig bra. Det er en bil her som vi kan bruke også, vi kan ta den i stedet, men det ser ut som det er samme opplegg. Sorry, soldiers. Fortsatt duder her. Som assholes in this area. Skjøt på noen i hvert fall, men jeg kan ikke se noen. Skal kanskje ikke oppover her. Jeg tror ikke vi kommer opp dit med bilen i hvert fall. Kanskje bare videre ned over stranda. Ups, det var ikke meningen. Skjøter videre bortover. Ja, det skal vi. Det skal vi så absolutt. Der, ja. Det var her vi var i stad, var det ikke det? Det er her vi startet. Kjørt hele veien rundt, vi.
noen vei å komme inn her. Og soldaten igjen. Hallo gutta, vi er tilbake. Vi tar en liten kjøretur rundt her. Det var så fint sted, datte. Måte å komme seg opp dit på. Hva kan det være? What could that possibly be der? Ja, der er det i hvert fall en fin vei opp her. Jeg vet ikke om det kommer til å være noe på toppen her, men vi får sjekke. Check this out. Var det ikke stort? Hva faen er vits med det? Det var ikke noe som helst vits med å gå opp hit. Vet. Der, vi må finne vår måte å komme oss opp dit på, men jeg har ikke peiling på hvordan. Jeg har no idea how. Det er vel den bryteren vi fortsatt ser etter, med impossibility security override. Where the fuck is it? That's the question. Og runda rundt igjen da. Et eller annet her liksom. Oi. Her eller noe? Men jeg må søke opp det igjen nå, for jeg vet ikke hva de forventer av meg akkurat nå. Jeg måtte komme seg opp her på, nei. Da vet jeg ikke gitt. Hva dere vil ha meg, så jeg må nok mest sannsynlig kutte her igjen, bare for å ta hvor jeg skal. Det var noen fiender der oppe, ja. Jeg trodde vi hadde ikke vært her før, ja. Der er den... Kanskje det er noe her? Maybe there is something up here. Det var en random dude som sto her oppe. Det virket ikke som at det var der vi skulle dele. Ups. Gjennom her, eller? Nei, det ser ut som jeg må kutte litt her, folkens, bare for å... Skal jeg kjøre litt rundt her og... Oi, ups. Ikke dev da. Han dev da. Ja, hvor er det du skal da? Hvor løper du vekk? Ja, kom tilbake. Faen. Klart, det var den dummeste måten han deva på da. Ok, nei, men jeg kutter her som sagt, så satser vi på at jeg finner ut hvordan jeg skal gjøre det greiene her. Kan nok hende jeg skal oppover her, tenker jeg. Der lot jeg jo være å gå opp i sted. Ok, men jeg måtte forlate bilen min da. Her er det folk i hvert fall, da er det tydelig at vi er på riktig... På riktig vei. Oh, damn. On the right track. Åh, de kastet granat i også.
on the right track.